Er det faren din? Jeg vet ikke. Aldri sett dem før. Fire mann fra MC-klubben Fairman likvidert I et samtak I Mysen I natt. Og en av dem min info. Alle kommer til å skjønne hva vi gjorde der oppe! Det takler jeg ikke! Det var jo selvforsvar! Homo, skjønner du det? Tror du at jeg ljuger? Det hender at du vrir litt på virkeligheten, Philip. Vi må få han utrømt av fagfolk.